Bør jeg kanskje prøve å... Åja, nei, den har jo allerede startet å recorde på nytten nå, ja. Så dette her er del 2 da, I guess. Sikkert. Ja. Sånn, Johannes, nå har jeg lagd en trap. Ja. Hvorfor bruker jeg øksa i stedet for motorsagen? Godt spørsmål. Å nei, det der beinet der er råttent. Ja, sitter jeg så lenge og bare... Jeg har vært en idiot. Dere må lage en trap på inngangen da, altså til steinveggen. Vi lager ja, traps ved. Ja. Men det er, jeg lager dem nå der de kommer fra. Nei, ja, det er altså en viktig idé. Det er altså en ikke dum idé. Sprengte bålet vårt. Ja. Ja. Ah, ok. Det er bare noen ganger at de ikke sprenger. This is so sad, altså. Mm. Jeg tror motorsagene våre henger på siden av sekken. I hvert fall for meg. Hva sa du? For meg så henger motorsagen min på siden av meg. Jeg kan kanskje se det på skyggen min. Vi bør sikkert lage en raft som en flyktmetode. Ja. Eller vi kan bare gjøre ferdig den veien over til... Nei, nei, nei. De kan jo fortsatt gå. Så å lage en bro er jo egentlig ganske dumt. Det er meningen at det skal ikke være en trygg plass. Greit nok. Det er kjedelig hvis det er en trygg plass her, og vi bare kan sitte og skyte. Dette er en sånn rett plass i. Nå skal vi ha en sånn raft tilbake der hvis det er verst å bli til verre. Ikke sant? Ja, greit nok. Da lager vi en raft. Greit for meg. Ja. Du skjønner, hvis det kommer mutanter, så bare stikker vi. Ja, det var liksom det som var tanken med den øya da, men jeg var mye skjønt. Ja, men nei, det er gøy å være sånne feiglinger som det der, siden det er umulig for noe, unntatt den er pølsegreia til å komme dit. Ja. Pølsegreia? Åja, pølsegreia, åh. Jeg hater pølsegreia. Heldigvis har jeg aldri sett den. Jeg har sett den i videoer. Selvfølgelig. Ja, ja. Altså... Faen, det er traumatisering, jo. Det heter bare pølsegreia. Ja, helst ikke da. Hva annet stod du at du skulle være? Jeg må ikke se til den trappen her. Hva annet skulle den hete hvis den ikke het pølsegreia? Ostekake. Ja. Enig. Vi må lage sånne der, vi må lage sånne rabbit traps. Så vi kan putte to rabbits oppi den der tingen. Dere kan kose dere med det. Hmm. Ja, det er jo... Nå skal jeg bygge litt på den muren. Hmm. Og steinmuren. Det er steiner her borte, Daniel. Det er ja, men jeg hadde noen steiner, skjønner jeg. Ja. Det er steiner på innsiden her, så det er mye lettere å plukke dem. Ja, men jeg hadde noen steiner, så... Ja. Pro-tip. Plukk opp 5 steiner før du... Ja, før du går... Ja, jeg har... Ja, gjør det, Anders! Ja, det er bare et pro-tip, ikke sant? Bare sånn at du klipper ut i kvister, da. Nå vet du det. Du kan akkurat ha en pro-tip. Jeg tror det er mer et vanlig tip. Ja. Pro-tip, kill demons. Ja. Pro-tip, don't die. Ja. To kill a tyrant, shoot it until it dies. Ja. Godt tips. Godt tips, ikke da. Det står pro-tip, også det der, altså... Ja, sier du til meg at profesjonelle dør av Tyrant? Ja, ja. Med vilje? Ja. Mm. Men visste de ikke at man skulle skyte på den til den dør? Ja. Ja, men da? Så vet vi det. Ja. Det var egentlig et spørsmål, men ja, funker vel også. Ikke å legge noe hørn. Hvem var det? Mm. Hvem var det som hadde lyst til å ødelegge muren? Tre, som jeg velta på det. Nei. Veldig god plan, Jonas. Jeg støtter din idé. Han døde jo av et tre, så... Taper. Der kan du holde kjeft, altså! Den er grei. Du hørtes veldig ut som Arve nå. Det er det han prøvde å ha. Det var meningen av ham, men... Jo, jeg vet det, men... Det var for likt.
Det var for likt. Det var for likt. Ja. Faen, altså. Er det dårlig idé om? Nei. Men det var litt sånn skummelt likt, ikke sant? Det var... Han trodde at han, Johannes ble plutselig arve. Ja. Anders. Det er mann! Siden du ble skremmet av at jeg er like gang, så da bruker jeg ikke stemmen som bør. Vil dere høre et pro-tip? Ja. Putt alle steinene oppi her. Bruk repair-toolen til å ødelegge sånne pinnegreier og sånt, siden den tar ikke stamina, og den gir... Altså, jeg har også lagt merke til at den gir meg flere livs, så... ja. Hæ? Flottip. Det tar lengre tid å ødelegge ting, men ja, det er sant. Det vil høre enda et flottip. Nei. Nei. Remember, dying is gay. Ja, sånn, remember, dying is gay. Har noen av dere laget en sånn treesap-kollektor? Nei. Nei, ok. Du kan gjerne være den første, altså. Det er ikke så vanskelig å finne en ny... Synes jeg sovetid? Er det sovetid? Nei, jeg har sovetid. Gi meg et litt skudd. Hvorfor hadde du lyst til å lage skull-greier, Johannes? Ah, du lager en sånn skull-ting, altså, ja. Skull-lampe, så de lager litt ja, lys og... Ja, de brenner jo for alt. Daniel, du må holde inn i firkant. Daniel, hold inn i firkant. Hva sa du? Ja, ja. Hold inn i firkant, Daniel. Fan, sånn. Der, ja. Jeg må drikke litt mat, ja. Litt tidlig å sove, men greit. Litt tidlig? Ah, ja, ok. Ja. Daniel sa at vi skulle det, men ja. Ja, men du må jo huske å ikke høre på meg, da. Det er grei. Faen, altså. Da er det beksvart! Ja, jeg vet. Eller mørkt. Nei, det er beksvart. Enig. Nå er det på tide å ta den der haugen med steiner og bare kaste den på veggen. Ah, koste. Muren her oppe er ferdig. Ja, vi mangler bare 72 steiner til å få ferdig denne dumme steinveggen. Men 72 for så lite? Den er grei. Jeg fikk mail. La meg sjekke hva for noen mail jeg fikk. Det kan godt være det var det. Ja, det var det. Jeg ble muta. Ok, greit. Den er grei. Ble du mutet? I en gruppe, ja. Tydeligvis. Dere? Ja? Mikrofonkabelen min har kommet i dag. Ja. Så fint for deg. Jeg vet. Det er koselig. Så fint for deg at det er koselig. Og jeg bør kanskje gå rundt med lighteren, så jeg kan se noe. Er det sovetid? Nei. Det går ikke an å sove. Nei, siden du først har sovet så tidlig. Men ja, det hadde vært sovetid nå, hvis vi hadde vært litt smartere. Vi må også være våken neste natt. Så... Det er høvelig.
Eller må vara host, host Daniel, host, host nej då. Ja, där. Fan, fan. Kom inte in dritt. Nej. Han slåss att han har slåss att han bör nej, bör det inte. Bör det, bör det. Ja. Daniel, putt steiner i sleden. Ikke masse på meg. Ikke masse på meg. Der er han. Tok det oss. Tok det oss. Ikke masse på meg nå, nei. Jeg bann. Jeg bann. Jeg bann. Ikke masse på meg nå, nei. Nå, nei. Åh, ah, betyr det vann? Hva faen er det jeg driver med? Ah, vann. Deilig. Hvorfor har vi ikke lagd flere rain-collectors? Jonas, hvorfor skal du ha så mye log, eller steiner, mener jeg? Fordi det er umulig at vi trenger 70 steiner til den bitte lille delen hjemme av veggen. Jeg har ikke noe til stein. Ok, greit. Da trenger du vel 70 steiner til denne bitte lille delen av veggen? Jeg er den ene stikken. Det er det eneste som er her oppe. Oh, nei, jeg holder på å fryse. Ah, ja, jeg så. Bør kanskje få komme oss til et bål, da. Ah, nå stopper jeg med en gang jeg tente på noen greier, faen. Njom. Ja, 36 steiner til det der. Ja, det er ganske bra jobba. Ja, ja. 36 steiner til den bitte lille veggen der. Det er merkelig. Nei, 31. Hadde det ikke vært kult om man kunne crafte små steiner om til store steiner, eller omvendt? Nei, og omvendt. Jeg ville helst ha knust store steiner til små steiner. Jo, det var det jeg mente. Man kan gjøre det begge veier, da. Hvis man først kan gjøre det. Ikke sant? Siden små steiner er egentlig bare litt irriterende å få tak i, spør du meg. Store steiner er overalt. Steiner. Tenker det, altså. Vi har veldig mye mat. Ja. Vi har mye mat. Ok. Ja. Jeg tror jeg hørte det si det i stand, men greit. Ja, ah, ok. Den er greit. Noted. Ja, det er hvorfor skal du motorsleve noe? Fordi at jeg bytta, jeg plasserte den på ting-tang, og så trykka jeg på ting-tang. Den er grei. Jeg har også plassert den på den, men hvorfor bytta du til den? Men nei, ikke noe vekk. Ja, men jeg trykka på den av en eller annen grunn, uten grunn. Den er grei. God grunn. Jeg liker den grunnen. Bjom, bjom! Nom! Da er det SpamX. Sånn, ja. For da kan jeg kjøre vekk denne greia her. Faen, la meg trykke. Der, da. Det er i hvert fall nok steiner. Ja. Jeg tror jeg bare... Sånn. Ja. Vi har én stein. Sånn, har det. Det mange, én stein. Sånn, ja. Der, ja. Åh, perfekt. Vi ble ferdig. Utrolig. Nå er det på tide å sage ned trær. Hei, Kenny. Ta med logoholderen. Jeg tar med logoholderen. Det er bra. Njom. Hvordan kan en kanin der gå igjennom? Fy faen.
Hva er dette treet laget av? Ja, det er et dødelig tre. Den er gøy. Å, men er den oppå bakken der? Ja. Ja. Ja, jeg har prøvd å ødelegge det. Der, ja. Wow. Yeah. Yeah. Ro, det er helt ned. Å, her er tomt for... Ok, sånn. Hvordan er disse... Hvordan kan disse kaninene her gå gjennom ting? Det... Hvordan? Er det et svar? De kan ikke det. Men de kan jo det. De går jo gjennom steinene. De kan. Jeg er sånn... Nei, jeg er spørkelse. Spørkelse. Ja, ja. Dans, da, da. Samler jeg på disse greiene her, jeg kommer ikke på noe annet til. De har dans. Jonas, de har dans. Det er derfor de kan gå gjennom steiner, ja. De har dans. Nei, det er det dans lar deg gjøre. Mhm. Stemmer det. Det er derfor Dennis kan gå gjennom veggen nå, da. Wow, jeg bomma alt du hadde med sånn 0,3 centimeter, Jonas. Hæ? Jeg bomma alt du hadde med sånn 0,3 centimeter. Alt jeg hadde? Mhm. Eller, ja, ting du har, ikke sant, ja. Kjør den an, eller? Av sted. Jeg skal bare rulle ned et par skit her, ikke sant, ja. God idé. Å, hei, kaniner. Tenkte meg det. Kaniner skremmer meg iblant, siden nesten alle fotbevegelsene, eller all gårlyden, høres mislik ut for meg. Så... Jeg vet ikke om det er en kannibal, eller en kanin, eller hva en faen. Kaniner er kannibaler. Ja, kanialer. Vel, de starter vel i samme ordet, nei, samme bokstav, så... De er kaninaler! Kanaler? Ja, den skal den se. Den der lukke døra-lyden er høyere enn... Åja, ja, den er gøy. Den er sånn... Krokodiller er det her? Ja, det er bare trengst. Krokodiller? Kokain-driller. Kokain-driller. Ja. Ikke engang diller, bare driller. Hvilke krokodiller er dere her? Jeg vil at dere skal være her. Da er Lube prøve å redde de logsa for å falle ut i vannet. Ja, faller du ut i vannet, så er de fucked. Ja. Du kan spamme X for å få dem tilbake til øya da, men ja, da må du ha dem på øya. Ja. Beklager, Anders, at det var din feil at det ikke hadde noe der. Ja. Jeg sa sånn, opps, du bør kanskje prøve å gjøre dette her, og så sa du ingenting. Så, jeg vet ikke hvem som feil er, jeg. Sånn heads up. Vendig tips. Gå på oppsbygg! Nå. Kreft. Jeg blir paranoid av dette spillet her. Ja. Jeg blir paranoid. Jeg blir irritert av hvordan man hopper. Ja, ja. Kreft. Minner meg om Fallout. Det verste er at når vi blir vant til det, og da skal spille et annet spill, ja. Så blir det helt jævlig, siden da... Ja. La oss hoppe! Går inn i unitoren. Wow, her var det litt i grann logs, ja. Kannibaler er veldig rare. Hvorfor har du ikke tatt fram den der... Hvorfor har du ikke tatt fram den der logs-ledden, Daniel? Lalalalalala. Ja, Anders plasserer dem oppi her. Ja, det er det jeg holder på med. Det er en... Jeg tror det var en annen her et sted. Nei, jeg har tatt dem. Ja, ok. Greit.
tog det där. Jag tog det där, där området där. Vi bør sikkert dra til den byen der for å hente noe kloth snart. Jeg har mer enn nok kloth allerede, men ja. Og hvor mye har du da? Sånn 65-ish. Eller jeg mener ikke ish, jeg har nøyaktig 65. Wow. Genial. Sier jeg ish, så har du nøyaktig, altså. Ja. Hjernekraft. Ja. Hjernekraft. Kraft, og så er det sånn parentes eft. Hjernekreft. Ja. Høvelig. Ja, det er liksom det som er vitsen, ikke sant? Veldig kakk. Kakk, mørk, kakk. Jeg ser ikke noen sånn hammertegn. Hvor er det vi trenger de logsa? Åja, der nede, ja. Hva slags skade er det du har, egentlig? Ja. Jeg tar logsa fra jeg. Trapsa. Åja, jeg så en sånn fyr som lagde en uendelig beinfarm med å ta de der fall-trappa med borte på det der dødsboet. Ok. Den funka ganske bra, for det jeg kunne se. Påstår du at vi skal gjøre den? Nei, jeg bare sier at det er en uendelig beinfarm. Ok. Jeg skal slå dere med maten. Den er grei. Ja. Tenkte meg det. Nå har jeg 5 stealth armor. Hvor stealthy er jeg? Ikke stealthy i det hele tatt, fordi det er dag. Wow. Men jeg må putte meg inn i en busk, da blir jeg usynlig, sier vi. Jeg lurer på om jeg lager stealth armor når jeg aldri engang gidder å bruke stealth. Det er mer armor, I don't know, egentlig. Det er ikke noe mer armor, det som er greit. Nei, ok. Det er ingenting. Nei, det er ikke til det sånn. Bare mer stealth. Ja. Og det bruker jeg aldri. Men jeg lager stealth armor. Perfekt. Det er noe perfekt. I det. Så jeg gikk ikke til å slå seg. Da. Wow, repair toolen er jo dritsmart. Ikke en stoppak, er det? Fjell. Hallo? Jeg! Hvordan er det bare dag 4? Er det bare det? Ja. Å bruke repair toolen til å ødelegge ting, det er jo dritsmart, Janus. Ja. Takk for tipset. Ja, man mister ikke stamina, heller. Ja, ikke sant? Det er bare bra. Kun brahet. Jeg skal hugge ned 3 med repair tool, ja. Nei, da. Selvfølgelig. Wow, man får mange livs. Det er mange livs. Ja. Takk for pro-tippet, Jonas. Åh. De dørene er skremmende, altså. Ja, meg også. De sier bø. Ja. Booga! Booga, booga! Nei, bamboozle. Nei da. De sier ikke. Bamboozle! Ja. Det hadde også vært skummelt da, men ja. Ikke så skummelt. Eller jo, det hadde vært mye skummelere hvis den sa bamboozle. Ja, det er en til øye borti deg. Eller er det vel en lege? Ja. Ja. Rart. Jeg lurer på hvorfor de slo, altså Scratch slo at man kan putte opp lyden uendelig. Det var gøy når man kunne det.
Vi ble hatt en podcast. Den hadde bare vært så dum, jo. Jeg skjønner meg ikke på personer som får til å høre på podcast. Nei, nei, men noen gjør jo det, ikke sant? Og da hadde det jo vært... ingenting for... Ja, prøv det. Og det er faen men noe av det mest skjedelige. Jeg husker Dennis sa at han likte podcast så godt. Jeg bare hørte på den han hørte på, tenkte han bare sånn... har du noe liv, Dennis? Tenkte jeg. Bare det jeg snakker om. Podcast, så hvorfor det er kjedelig som faen. Ja. Wow, jeg har 300 blader nå. Det er fint. Etter den der fantastiske lifehacken til Johannes. Eller det er vel egentlig en gamehack, men hvem bryr seg? Ikke jeg i hvert fall. Wow, jeg mangler én stealth armor, så er jeg full. Har jeg stealth armor og maske nå da, eller? Hvem vet? Jeg tror ikke du kan få det. Kreft. Daniel, du er der. Har jeg stealth armor og maske? Nei. Nei? Ok, greit. Nei. Den er grei. Jeg skal få den siste, og så se om det faktisk er mulig. Tvile på det. Og hvis jeg bare setter meg ned, så får jeg sånn nesten full på stealth. Den er grei. Ikke ute i sola da. Eller jo, når jeg sitter helt stille. Dumt. Jeg husker når vi spilte den der bana der. Der hvor jeg og Johannes, var Peter, ikke sant? Og så Dennis drev og misbrukte grisene sine. Dennis, ikke Daniel. Jeg husker ikke engang om jeg sa Dennis eller Daniel. Du sa Dennis. Nei, ok. Den er grei. Jeg forveksler alltid navnet til Dennis og Daniel, fordi begge to starter på det. Ja. Og du må huske at Dennis er litt mer irriterende enn meg. Dennis. Ja. Jeg tror jeg skal gå bort til Gudeligplassen og se om jeg får tak i noe skinn. Ja, det er det Johannes driver med, ser jeg. Hæ? Du stikker bort til Gudeligplassen, ja. Jeg leter etter aloe vera, ja. Jeg skal ha litt skinn, ja. Det regner igjen. Når vi gjorde en gameplay bort hos faren min, Johannes, så var det jo aldri faen meg regn. Men jeg kommer jo aldri. Det problemet med steinene er at man ser ikke, jeg i hvert fall ser ikke forskjell på det og de der jævla kaninene. Wow. Hjerneskade med H. Ja. Hjerneskade, det er jo det som man skriver det, men greit nok. Ja. Jeg vet. Det er greit for meg! Hjerneskade med P. Hvor har det vært? Pjerneskade? Nei. Hjerneskadep. Jeg vet ikke. Åh, fy faen, jeg tror. Jeg har litt lyst til å gå opp og hente den der... flere grunnen. Nei, du må jo ikke at du selv blir ut til den, da. Nei, men jeg har lyst på den likevel. Malin. Nei, det funker jo ikke i regnet. Faen altså. Ikke si at jeg kommer til å vaske av meg i stedet for meg. Jeg skal nok kommitte vekk. Ok. Det er ikke jeg stikker. Den er grei. Ha det. Den er faen meg grei, altså. Nei, jeg vil kanskje gjøre noe først. Først må jeg lagre. Nei. Jo da. Sånn.
Og så kan jeg trykke på slutspill. Avslukk på problem, ja. Avslutt problem. Jeg har glemt det. Og så sier jeg stikker. Den er grei, ha det. Gjør det. Anti-hei.